Hva er det sjuende letter of the alphabet? A, B, C, D, E, F, G. Så la oss da også break it down. Jeg kan virkelig ikke sitte her på å skryte meg og si det at jeg var flink på skolen. Derfor så tenker jeg at det kunne vært utrolig lettest om jeg kunne ha gått gjennom en quiz som visst nok skal være umulig. Så derfor søkte jeg opp på The Possible Quiz her på Google, og jeg tenker vi bare tar og kjører på, klikker på start med en eneste gang, og så er vi i gang. Vet du, spørsmålet igjen, hvor mange hull er det i en polo? Hvor mange hull er det i en polo? Altså, det her er jo sånn idiotisk quiz som er på trynet, ikke sant? Så hvor mange hull er det i en polo? 1, 2, ikke sant? Det er sikkert 2. Men hvis det ikke er polo, det kan jo være liksom... Tenk å være ironisk. 1, 2, 3, 4. 4. Can I match box? Can I match box? Can I match box? Yes, one beat marked. Yes. Dette gir ikke mening. Ok, så det var både svaret da. How dare you? Jeg får seriøst depresjonsproblemer av det spillet her allerede. Vi har allerede to meter inn, liksom. Ok, you got me by surprise. KO. Yay! Selvfølgelig var det riktig, he? Click the answer. Out of order, out of order, out of order, out of order. Click the answer. Lut meg, kompis, her. Lut meg. Put the mouse on here. Ok, now don't touch blue. Nå går vi bare rundt da. Goddamn, goddamn, goddamn. Ok, kvadratrot av onion er shallot. Det gir mening. The answer is really big. Elephant. Search. Ok, jeg skal lete der nå. Keep looking. What was the answer to question 2? Den her. Det var jo den da. Var ikke det da? Jo, det var det. Kan jeg matche boks? Eller er det noe lurige her nå? Ok, jeg er sikker. Choose food. Kan du spise mot meg? Det er ikke mening, det er ikke mening, det er ikke mening. A question mark, det er det ikke. 142 dwarfs, det gir ikke mening. Samme tredje, nei. Det gir ikke mening. Click the smallest, det er den. Jeg kødde ikke! Kødde med meg? Kødde med drømmen liksom? Nei, går ikke! What sounds does a bell make? Er vi siden her? Nei, gjør det ikke det, nei! Nei, dyrte! Gå og legg da! Ok, så hvilken lyd en bjelle? Kan jeg klikke bare at det er en bjelle liksom? Nei. Her da? Nei. Det er ikke mening. Hva kan du putte i en bøtte for å få det? To make it lighter. Candle author. A whole torch. Det gir ikke mening! Nei, Vinny! Nei, Vinny. H? Aha, hvis jeg skriver horse, ja. Nei, we need a horse. Ok, da gir det mening. Idiotisk, ass. Idiotisk spørsmål. Idiotisk, idiotisk, idiotisk. Hva er det sjuende letter of the alphabet? A, B, C, D, E, F, G. Hallo, er det annonsen? Ja, kan du komme 10 minutter? Jeg er på døde. 24 minus 7. Jeg rett og slett går av med tidlig pensjon, da. Nå ser jeg at nå er jeg oppgitt. Ta meg en lur, og jeg orker ikke det. Gidde ikke det, jeg skal vise deg. Dritskjellig. Jeg vet ikke hvor slutt i gang, eller? Nei, jeg synes ikke jeg... Protesterer jeg. Orker ikke å gjøre noe med det tete quizen der. Umulig quiz, det er jo ikke umulig, det er jo bare teit.
så teit. Det er så teit. Stopp banana, stopp pause, stopp klokk, stopp klokke, stopwatch. Nei, jeg skjønner oss. Color in the correct order. Hei, jeg klarte. Hva i alle dager med denne bugge egentlig? Let's go, deal or no deal? Deal. Altså nå, hva ikke jeg og du var på samme burgerlengd nå? Hva ikke jeg og du var på samme burgerlengd? Du sier deal or no deal? Ja, da tar vi en deal da. Kan ikke vi gjøre det? Så er vi begge på samme burgerlengd. Det er ikke vanskelig til meg, vet du. Det er en ganske enkel type også. Deal or no deal? Seal. Tusen takk. Watch carefully. Nei, tjus. Ja, velg. Hva skal jeg velge, liksom? Hva skal jeg velge? Dritt morsomt. The choice is yours. Et liv, escape, cruise escape. Means a life. Altså... Skjønner. Save changes to untitled. Save change to untitled. Bran, yes, no, cancel, Bran. Hva betyr det? Sorry, no skipping. Klikk. The. Klikk the leaves. Der går den. Ok. Ditt, ass. Shit. How do you kill a werewolf? Kill it bang? Ikke meningen? Nei. Gravy granules? Takk i det, vet. Takk i det, vet. Så jeg regner med å drepe med svart pudding. Shoe polish. Ok. Ok, greit. Which of these place name doesn't exist? Så det er ikke Twot, det finnes. Blood Titson, det finnes. Brown Willy. Vet jeg. Blubberhouse. Arsfield. German's Week. Bitchfield. Nei, Arsfacey. Hva enn det betyr? Aner ikke. I hope you've been paying attention to the question numbers. Bro! Kødde du med drømmen nå, eller? Nei, jeg har ikke gjort det da! Den var 24, ja. Sorry, no swing. Klikk det vi igjen. Ok, samme spørsmål. How do you kill a werewolf? Shoe polish. Nå må jeg da skal fokusere, sant? 26. Aha, jeg håper vi painter. Ok, du går tilbake, ja. Ok. Jeg skjønner. Det er idiotisk. What is this? Dette er en stygg liten drittunge med bæsj i rumpa. Dette må være Abidans, siden det var det eneste jeg som jeg trykket på. What flavor is cardboard? Det er spørsmålet på hva i alle dager du har puttet på nå. Egg mayonnaise. Ja, greit. Putt den her. Now, don't touch green. Ok. Den er i. Uff. Han gjorde det tre ganger uten det. Det gjorde han tre ganger. Ok, nice. Å, herregud, jeg skjønner jeg blir svett der også. Jeg blir virkelig svett. Men det er med en halvtime. Det er driten her. What are the main ingredients of shampoo? Tror jeg vet, eller? Tydeligvis. How many letters in this hand? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10. Jeg orket det driten her lenger. Åh, jeg er så sliten av dere dårlige drittspørsmålene her. Jeg hater The Impossible Quiz. Det er jo ikke vanskelig, det er bare...
teit. Så da vil jeg si tusen hjertelig takk for at du står på min her. Hvis du likte den, så legger jeg en stor tommel opp. Legger jeg en kommentar på tavet til. Og ta også abonner på kanalen min hvis du ikke har gjort det meg før. Så får du ha en fantastisk fin dag. Ok, ha det. My chicken rap manana.